kjæreste! Møt Stian, en helt vanlig fyr. Bortsett fra disse to. De ser og kommenterer alt han gjør. Det ikke sånn at det nakenbadetvang, liksom? Nei, nei, nei. Det ikke noe stress for meg, det hele tatt. Jeg kommer! Han bare gjøy man hele stasen på baksida av låret. Der oppleves vi jo nå da som denne frigjorte baderne som alle de andre er. Match. Se hele serien nå i NRK TV.